Nå skal du få høre litt mer om Volkswagen Blue Motion. Det er en modellserie med alle Volkswagens kvaliteter og egenskaper, men lavere CO2-utslipp. De aerodynamiske egenskapene er forbedret for å få ned forbruket. En Volkswagen Polo Blue Motion for eksempel bruker kun 0,39 liter per mil. Selv om den har liten tank, kan du kjøre over 110 mil før du må fylle. Volkswagen Touran Blue Motion er en av bilene med lavest CO2-utslipp i sin klasse. Stor plass, lite utslipp. Kjøper du en Volkswagen Blue Motion, får du med en FN-godkjent klimakvote for ett års forbruk. Volkswagen Blue Motion, det smarte alternativet.